skal jeg fortelle deg litt om laminatgulv og noen av grunnene til å velge dette. Laminat er veldig solid og slitesterkt, og det kan ligne på alt mulig, alt fra stein til gammelt og nytt treverk. Du får det henholdsvis i to forskjellige varianter, og det kalles for høytrykkslaminat og direktelaminat. Direktelaminat er en tynnere variant laminat som består av en trefiberplate, en dekorfilm og et slitesterkt lag av melamin. Mens høytrykkslaminat er en tykkere variant laminat som består av flere lag med trefiber, plast, dekorfilm, slitelaget øverst tåler mer slitasje enn på direktelaminat, og kjernen tåler mer fuktighet. Slitestyrken er absolutt det viktigste argumentet for å velge laminatgulv. Sko med høye hæler, barn som kaster ting i gulvet, husdyr og slike ting lager mye lettere skader og riper i et parkettgulv, mens et laminatgulv er mye mer slitesterk for slike ting. Laminatgulv er superenkelt å montere og har et enkelt og effektivt klikksystem. Her har du en enstavsvariant, og her har du en tostavs, og her har du en trestavs. Dagens laminat er så naturtro at man nesten ikke ser forskjell på ekte treverk og laminatgulv. Du kan også få laminatgulv som ser ut som for eksempel stein. Noen av laminatgulvene våre har i tillegg livstidsgaranti i hjemmemiljøet.